Emma Tofsen Harloff, vi har akkurat spilt kamp mot Gimle. Vi tapte den, men ikke så mye. Vi fikk 63 poeng, mens Gimle fikk 82. Hva synes du om kampen? Jeg synes vi spilte veldig bra. Vi hadde et veldig bra samhold, og så gjorde vi mye bra denne kampen som vi ikke har gjort før. Du er jo en spiller på utviklingskontrakt, men fikk allikevel 12 minutters spiltid. Hva synes du om det? Jeg synes det var veldig gøy, og jeg håper å jobbe så mye jeg kan på de minuttene jeg fikk. Jeg synes det var veldig kjekt å få spille. Er du fornøyd med innsatsen din? Ja, jeg er fornøyd. Laget innsats også? Ja, veldig. Flott, takk skal du ha. La oss høre med treneren hva han synes. Geir Bangstad, du trener laget. Hvordan gikk dette, synes du? Vi spilte bra. Vi klarte å få ball til å gå litt og ha litt fart i laget og ta vare på ball og treffe litt skudd. Da blir det mye hyggeligere å spille. Vi hadde en god start. Vi ledde ganske mye. Og det var jo en relativt jevn kamp. Kan du si litt om utviklingen av kampen? Ja, vi som sagt, når vi tar vare på ball, så skjer det litt gode ting, og vi får litt fart i spillet. Når vi får et problem med Kaja, som får litt tidlige feil og må ut litt for tidlig, og da senker vi farten litt, og vi får ikke så mye flyt, og det gjør at vi mister litt moment. Gimle er en ganske solid stall, og har ganske mange spillere som også har fart, så der vinner de litt på den matchupen. Vi hadde jo noe sykdom hos oss. Vi så kanskje ikke så mye til det, men i hvilken grad preget det laget? Nei, det preget nok ikke så mye. Altså, Tuva var syk og spilte med sykdom, men samtidig så merker hun nok det mest nå og til i morgen. Det var en offring for å få spilt. Det som svekket oss mest var feilproblematikk. Og hva gjør vi med det neste gang? Ja, vi gjør vår jobb, og så får vi håpe at vi blir enige med dommerne om en fin linje, sånn at vi ikke feiler for mye, at vi slutter med det, og at vi klarer å balansere det. Når det gjelder sluttresultatet, var det illustrerende for kampen, synes du? Kunne vi ha vunnet den? Ja, ikke uten fart i ball, for vi må jo faktisk score de 11 poengene vi ligger bak. Men så blir det litt kollaps på slutten. Vi klarer å tørne ball de siste 4-5 possessionsene der, og det gjør at det blir, jeg vet ikke hva, det blir 20 omtrent i stedet for 11. Og jeg synes det, den 11-poeng-kursen som lå der ganske lenge er ganske representativ for kampen. Så alt i alt en kamp hvor resultatene endte omtrent sånn som kampen faktisk ble? Ja, som jeg sier, det ble nok en liten kollaps på slutten her, men at Gimle er litt bedre enn oss, det er det nok. Og at vi kommer oss kraftig nå etter jul, jeg tror også vi kan si. Flott, takk skal du ha, og lykke til neste gang.